Hei, det er Tore. Hei, Tore! Det er søstra di som ringer. Hallo! Hei, Trude. Går det bra med deg? Ja. Jeg er så sliten, Tore. Jeg orker ikke mer, Tore. Nei, har det skjedd noe, eller Trude? Det har ikke skjedd noe. Jeg bare kjenner det sliten. Jeg er sliten av livet, sliten av å jobbe 15% på Babyland, sliten av å se på TV, sliten av å rydde opp etter tyrkeren. Ja. Ømer! How many times would I tell you to clean up your pants? Don't wash yourself. Ömer, get your dick out of my face. No, I'm not going to suck your dick, Ömer. I'm talking to my brother on the telephone. Fuck you, tyrkefan. Ah, han. Trude, går det bra, eller? Ja, da. Fikk flathånda, Ömer, nå, da. Nei. Ja, så jeg pleier å si, det som ikke dreper deg, gjør deg bare sterkere. Ja. Får vel blåvei så, da. Typisk det, og skal ut på Ikea og ete i kveld. Ja. Ømer er så jævla stressa nå, vet du. Han har fått ny kebabvogn nå, som han skal ut med på torsdag. Og så streiket fryseren en natt. Så vi sitter på 15 kilo kebabkjøtt, som vi burde kvitte på torsdagsnatta. Så han er litt grann stressa. Alt som står i huet på han er kebab og munnsex. Ja. Hvordan gikk det forresten med den politianmeldelsen mot han? Men viste at hun dama som anmeldte den hadde bullemi fra før, da. Så det var ikke kebaben sin skyld at han spydde. Å ja, det var jo bra, da. Ja, det var bra. Ja, hvordan går det med svangerskapet? Har du bestemt deg for å beholde den denne gangen, eller? Å ja, jeg hadde jo lyst som faen, da, på en liten unge. Hadde begynt å strikke bandana-tenn og greier og greier. Men tror du ikke jeg hadde spontan-abortert da jeg våkna i dag? Fy faen, hva gir det meg, brutteren? Det er flaks i uflaks, altså. Var det flaks i uflaks? Hvordan da, egentlig? Jo, jeg hadde sikkert ikke fått barnehageplassen allikevel. Jeg hadde jo ikke orket å ha den kravene rundt her, eller sånn, så... Så jeg får bare fortsette å abortere til han Stoltenberg ordner full barnehagedekning. Ja, det kan hende de får til det nå, da. Å ja, kan du tro? Ha, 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 nærmer jeg ikke til å le, Tore. Nei. Du, hvordan går det der oppe og krinkene? Hvor mange prosent jobber du der nå? Nei, jeg jobber fortsatt 100%. Å, herregud, Tore. Nå må du passe på, altså, så ikke du blir utbrent. Hva har vi snakket om nå, Tore? Nei, at jeg jobber 100%. Går det bra med deg, eller er det? Jeg har bare tatt en pillekoktail med rohypnol, apodorm og flunipam, så jeg er litt surrete, kan du si. Ja, jeg vil at jeg skal komme bort til Tore. Jeg kan godt komme bort det nå. Å ja, du kom bort hit? Nei, du, Tore, jeg har ringt AMK allerede. Det var bare å tro på om hjelp allikevel. Ja. Du, nå tror jeg den er på døra her. Ømer! Lukk opp ambulansen! Ja. Du, jeg må stikke her, Tore. Jeg ringer deg senere. Ok, Trude, ha det bra. Jeg er glad i deg, brytteren. Jeg er glad i deg, ja. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det.